MacBook Air. Kopier, lim inn, og nytt innlegg. Sweet! Developers! Mamma? Hei, mamma! Hei! Ja, med meg går det bra, vet du. Kjempe mye å gjøre på Lovapalham da. Ja. Ja, de skriver jo en ny MacBook Air snart klar nå, vet du, så det blir kjempekult. Om det er mye å gjøre om dagen? Du skulle bare visst det er så mye å gjøre. Jeg er så glad for at jeg flyttet til Oslo. Ja, dagene bare går og går og... Ja, så mange leser, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Nei, men du, jeg må nesten legge på meg. Jeg har så mye å gjøre. Så, men jeg er glad i deg. Hils pappa da. Ok. Hei, og velkommen til episode nummer 2 av Lovapals podcast. Podcasten som gir deg de beste nyhetene for uka på Lovapal. Jeg heter Lasse Olsen, og jeg skal guide deg gjennom den lille videoen her for å fortelle hva jeg skal snakke om. En av de tingene vi snakket om på Lovapal var en iMac Touch. Det har lenge vært spekulert med touchbasert Mac. Man kan faktisk få en iMac eller MacBook med touch-sensitiv skjerm, takket være et firma i California. Troll Touch, som de heter, legger tynt overlag på skjermen for det nettopp gjør maskinen touch-sensitiv. Fancy. Klart om det faktisk er noe å bruke i det hele tatt utenom en fancy kasse på en hipsterbutikk, kan diskuteres, og for en nettopp sum av 6-10.000 kroner ekstra kostnader, så er det et ganske sløseri. Men tanken om en multitouch iMac kan på flere måter bli kult. Hvis Apple finner på en genial måte å få fot til å dreie iMac'en mer i vinkel, så kunne det vært kjempe for tegning, strategispill, eller for å se kul ut. Steve Jobs og Apple virker mer og mer interessert i å satse mer på iOS, så det blir spennende å se hva som skjer med OS X. Diskusjonen om Mac er død er egentlig ganske død diskusjon, for det skjer ikke med en gang. Men om noen par år så kan det bli spennende å se hva som skjer med iMac'en. Så, det var det. Jeg er Lasse Olsen, jeg håper du likte det, og vi ses neste søndag. Vent! Jeg har en triks å vise. Jeg er hodeløs! Neida, men jeg vil gjerne ha deres mening. På denne podcasten her så er jeg litt usikker på hva jeg skal gjøre. Vil dere? Nå skal jeg ha en liten undersøkelse her, for å se om dere faktisk holder ut til slutten. Vil dere ha at jeg snakker om uka på Lovapal? Eller vil dere ha at jeg for eksempel snakker om noe annet som en... kul app, eller hardware, eller noe sånt. Så vil jeg at jeg skal gjente ting, eller vil jeg at jeg skal si noe nytt. Diskutere. Blæ! Blæ!